alt det deilige innover i Vassfaret. Med Fjordland og Devlingen og alt dette her. Og det er fra andre siden. Så nå skal jeg si litt om disse historiene, og det begynner med Rugg, som vi kjenner til. Rugg som fikk navnet av Fønhus lenge etter at den egentlige historien skjedde. Denne her bjørnen som ble skutt i 1908. Det kjenner vi til. Dette var jo litt av en historie, egentlig. Og Rugg har jo fått sin plakett. Det er historielaget, og det har blitt sti opp dit, som er laget også av samarbeidet med Turistforeningen. Så det er fantastisk at det er blitt en sti opp til denne Rugg-plaketten. Du ser det da på Augardseteren der. Og, så det er liksom den første store bjørnehistorien, er den med Rugg. Det står beskrivet mange av disse her bjørkene som ligger foran meg her. Elsrud sin og Brønne Akervold sine bøker og så videre. Bukhollen er neste store stopp. Det er opp for Vidalen. Mellom Vidalen, kan man si, og Hederen, eller Vassfaret på en måte, hjørnet der. Og Bukhollen er kjent fordi at der ble Norges siste, vi kan si, kanskje var dette den siste egentlige norske bjørn som ble skutt i 1956. Kristian Østfold med broren, i tilfeldighet at den ble skutt da, for vi hørte rykter om at det var en bjørn på vei til Setra ved Bukhollen der. 1956 er en merkedag, et merkeår, for da ble altså denne bilen skutt. Og det visste man ikke da. Kristian visste det slett ikke, at dette var den siste, høyst sannsynlig, siste kanskje egentlig bjørn i Norge, med et unntak. For kanskje overlevde datteren hennes i 1971. Skjedde det nemlig noe her. Se på det bildet der. Se på det der. Dette er antagelig datteren, fotografert i 1971. Hun holdt seg der, innenfor et passe stort bindeområde, den vandret ikke så mye. Hun fikk aldri besøk av noen menn. Så hun fikk aldri barn. Derimot fikk jeg besøk av Sigmund Runander, som jobbet sammen med Kåre Elgmork i dette berømte IBP-prosjektet. 2 år siden så hadde jeg meg opp, akkurat omtrent der han fant bjørnehiet til den bjørnen i 71, og så sier han litt grann om hva det betyr for han. Den dagen så hadde jeg hatt en tur som gikk fra Bogen og så ut til Bukhollen, og så var jeg på vei tilbake til Heldisen under middagsnatten. Og da kom jeg på en sånn, i underkant her, på en sånn liten høyde, som du ser over på den siden. Og da fikk jeg sett noen spor opp i Brattlia, litt åpent felterregn. Og selvfølgelig så måtte jeg opp og så sjekke hva dette var for noe. Og når jeg hadde fått med meg siden der, og det var litt, faktisk litt skrapelig, for det var litt skare, så gikk opp og så faktisk på. Helt ferske bjørnespår. Og han fant selvfølgelig også hiet, bakspora, som vi sier, til hiet, som var da et steinhi, og så fant han utgravd maurtue, som han mente bjørn også hadde ligget i. Og så for han ned til da, det som var hovedkvarteret, var ikke lenger da på Nevlingdammen, som var det første året i 1969, men i 71 så var den her. Nede på, på landsenden der, det er jo også en landsend som bor her nå vel, og i det lille vinduet her. Og der, samme jeg hadde innstilt kikkerten i det som han lå på maurtua, som bjørnen lå, så reiste den seg opp, og vi fikk sett den med en gang. Og det var en helt fantastisk opplevelse, og det betydde jo at dette ble en uke som hele prosjektteamet besøkte oss her på Labro, og vi stod på tur for å kunne få sett bjørn for første gang. Så det sted oppi her, oppi middagsnatten, altså det er jo rett overfor den køya som jeg har, altså jeg synes jo det er litt stas. Vanligvis er jeg ikke så begeistret for å få en snauhogst ganske tett inn på køya, eller på en hytte, eller der jeg bor. Det er jo en gang sånn. Men nå ble det åpent, så nå ser jeg opp til middagsnatten, og den sagnomsuste 71 bjørn. Så det er litt stas for meg da. Og den bjørnen der, den ble sett igjen i 1974 av samme person. Og det er den siste synsobservasjonen av det som antagelig var den opprinnelige valgkampen. Det som har vært senere, det er bjørner som har kommet fra Sverige. Og det skal vi snakke litt om nå etter hvert. Men i alle fall så er middagsnatten, den er en sterk greie. Og det er det bildet der som er liksom det første og siste som er tatt av den lille bjørn i Vassfaret 1971.